Hei folkens, jeg sitter og hører litt på mikrofonen. Jeg har ikke kommet ut og filmet. Jeg sitter og kikker litt på sånn telemarkshistorie og sånn på dataen. Og så tenkte jeg skulle spørre litt om mikrofonen visste noe om hva heter historien nå. Ja, den grå damen i Brekkeparken. Så tenkte jeg skulle bare sitte og høre litt på hva Necrophonic sier litt om den. Den blir kalt Skrekkparken, som er like ved. Så får jeg sette på. Hei, det her er Tone. Er det noen som kan fortelle meg om den grå damen i Brekkeparken? Se her litt bilde. Her var den... Ok. Hvem vandrer hvileløst rundt på Søndre Brekke? Er det en tjeneste, en adelsdame, eller en tante? Det her er noen som har tatt bilder av. Flere mulige forklaringer. En annen forklaring på hvem den grå damen er, og kommer fram fra Øverlands Norges historie fra 1895. Jeg fant noe som var... Her var det jo Skrekkparken også. Hallo? Hva? Hvem er du? Er du den grå damen? Er du den grå damen som går igjen? Hvordan ble du så tilknyttet til din parken? Hei, hva med du? Hallo? Hallo? Hvem var den damen som går igjen? Den grå damen? Oh,
Hvem var den vandrende grå damen på Brekke? Var det tjenestejente, eller var det en tante, en adelsdame? Var du tilknyttet til herregården? Var du en tjenestejente? Jeg lurer på en ting. Hvorfor ble det kalt Skrekkparken? Med gjenferd, hekseri, trolldom og magi. Hei, hva med du? Okay.
Hallo, hvem du? Who say in the dream? Vad menade du in the dream? Okay, can you say goodbye? Can someone say goodbye? Goodbye. Okay. Bye. Goodbye. Goodbye. Nej, slår. Okay. Da må jeg bare slå av og sånn. Det blir jo ikke så stor film, men jeg skal prøve å gå ut og filme litt igjen. Som jeg gjorde før, det har vært litt kaldt ut, så... Ok, folkens. Ha det bra.